Ja, hei og velkommen til Bergen Bibliotek sin livestream her på Twitch. Vi er spilltimer. Jeg heter Lasse. Det er det jeg pleier å hete, og jeg heter det fremdeles. Og med meg i dag har jeg tre av mine kolleger og venner i spilltimer. Jeg har med meg Grim. God dag, Grim. God dag, Lasse. Er du klar for litt retro? Er du klar for et flashback, rett og slett? Det kan du trygt si. Det er nesten sånn at jeg jammer sånn ut av denne musikken at jeg ikke er sikker på om jeg vil trykke på play, da. Det er det eneste. Hei sammen, Andreas. Jeg ser det er en Andreas i chatten. Det er mulig at dette er en Andreas vi har møtt tidligere i dag. Men det trenger vi ikke å utbrodere på akkurat nå. Med meg har jeg og Helene. God dag, Helene. Det var bra du klarte å bli kvitt robotene der. Ja, jeg tror det er, for jeg føler litt at jeg går back to the future, legger en sånn reise frem og tilbake i tid, fordi at jeg har ikke noe flashbacks fra dette her. Men hvis vi klarer å legge inn så mange sci-fi-relaterte puns som mulig i løpet av denne episoden, så vil jo det være positivt uansett. Det er sant, det er sant. Vi har også med oss deg, Jeanette. Hvordan går det? Her i fremtiden går alt veldig bra. Takk som spør. Det er bra. Det er ingen Terminatorer som jager etter deg. Jeg spør deg hvor Sarah Connor eller... hva er det ungen er? Han andre Connoren. Carter. Connor. Det er åpenbart at jeg burde se Terminator 2 igjen, hvis jeg ikke husker hva John Connor eller hva han heter. Jep. Men ja, i dag er det da kombipakken Another World og Flashback vi skal se på første timen av. Vi har valgt å gå på Flashback først, eller i det hele tatt Flashback vi skal gå til. Det er det nyeste av de to. Begge spillene er utviklet av franske Delphin Software, som nå dessverre ikke eksisterer. Dette her kom jo ut på PC, det kom ut på Amiga, og det kom ut på diverse konsoler. I alle fall Super Nintendo og Sega Mega Drive, tror jeg. Hvor godt det blir mottatt vet jeg ikke. Jeg husker at jeg spilte det, så det ble jo veldig godt mottatt av meg i alle fall. Men vi får se om det blir godt mottatt av dere også. Så vær så god, Maestro Grim, du får ta og sette i gang konserten. Ok, ok. Oi. Dette her er jo så klart nyutgivelsen av klassikeren fra 92. Det er ikke remaken. Det har kommet en remake av dette spillet her nå, for ikke så lenge siden. Men det er jo helt bygd opp på grunn av. Dette her er original. Oi. Nå hoppet vi over introskjermen, fordi den så vi tidligere. Men det som skjedde var at vår hovedperson ble skutt på av noen slemme folk, og så falt han ned i jungelen. Hei, ending one! Ok, kjør death count med en gang. Ja, du må få fram en death count, Grim, på skjermen her. Holy shit. Det var ikke nummer en i hvert fall. Ja, play. Dere får ha... Amazing. Er det sirkel her som betyr? Jeg er helt enig med Generate Username Please at Flashback er et av de beste spillene på Amiga 500 ever. Og det er jeg absolutt enig med. Jeg har kost meg så mye med dette spillet her over årene. Mest på 90-tallet. Okay. Men ja, dette er jo utviklet av Delphin Software, som var en fransk utvikler. De har også gikk ut spill som, hva var det vi kalt, hva var det het? Shaq Fu, som kanskje er legendarisk i visse miljøer. Som da var et slåssespill med Shaquille O'Neal i hovedrollen. Hvis dere har spilt det eller opplevd det, så vil dere sikkert huske det, for det er sånne sjelesettende opplevelser. sånn forsvinner ikke så raskt. Noen ting henger seg bedre fast enn andre. Men de har også kommet ut, de ga også ut, hva var det det het nå igjen? Darkstone Evil Reigns, som da var en litt sånn Diablo-aktig lootgrinder, dungeon crawler, med litt sånn janky 3D-grafikk. Det husker jeg at jeg spilte en del på slutten av 90-tallet, det var 99 det kom ut. Og det er så klart litt synd at firma har gått under at det aldri ble mer vellykket enn det var, for selv en liten spillopplevelsen. Nå kan det jo så klart hende at Delphin Software gikk under fordi folk ikke kjøpte spillene deres. Jeg spilte jo Darkstone piratkopiert. Du var en del av problemet, med andre ord. Rett og slett, jeg var en del av problemet. Shame. Ja, det, når jeg ser på listen av spill de har utviklet, så er det jo åpenbart at dette her er et imponerende korpus. Jeg kjenner i alle fall igjen 3 eller 4 av titlene der. Men de jeg kjenner igjen er jo altså, real good stuff, altså. Hey, it's me!
Ja, for vi har jo, som i alle andre gode historier, så har vi så klart en misthukommelse nå. Vi vet jo ikke hva greien er. You must be wondering how you recorded this message without remembering it. Good question, but it would take too long to explain, and time is short, and if you want to save your hide... Dette er jo fantastisk grafikk, da. For du får jo inntrykk av at de har laget det med 3D-modeller, men alt sammen er jo 2D-håndtegnet. You must contact your friend Ian, okay. Og se på den livlige ansiktsmimikken her, altså. Han blunker til og med. Ok. Hvordan synes du kontrollen er så langt, Grim? Er, du, er det som om du styrer din egen kropp, dette? Det er nok... it leaves much to be desired. Dette her! Oi, oi, oi. Nei! Det styrer jo på mange måter som Prince of Persia, den klassiske Prince of Persia. Det er vel den nærmeste spill-sammenligningen man kan trekke, så klart sorte, men helt annen setting, helt annen grafikk, men gameplay-messig så styrer det som Prince of Persia. Mange av animasjonene minner også veldig om Prince of Persia. Hvordan var det man hoppet? Jeg tror det var X og oppover-knappen, kan det stemme? Dette her er jo en nyvinning, en forbedring fra originalutgaven. Ja, dette er jo originalutgaven, den er jo gjenutgitt med litt sånn ekstra goodies. Blant annet denne tutorialen som forteller deg hvordan spillet fungerer. For det tror ikke jeg originalen hadde. Da måtte man bare... Forhåpentligvis hadde du en eller annen sånn cheat guide eller noe du kunne lese i. For du abonnerte så klart på Nintendo Power eller Nintendo-magasinet, som det heter i Norge. Der de hadde lange sånne store oppskrifter på hvordan man skulle spille spillene. Altså, var det noen spill fra 90-tallet som hadde hvordan du skal spille? Ja, det kom vel sikkert med en instruksjonsbok, tenker jeg. Men nå skal det nå sies at dette spillet her hadde jeg... Nå skal det sies at dette spillet hadde jeg på Amigaen, var nok piratkopiert. Ja, men er det i boken, ja, men i selve spillet? Da får du jo bare... Oh, yes, you did it. You jumped. Oi, oi, oi! Gabe, og her begynner dramaet. Draw or holster your weapon. Ja, ok. Firkant, eller L1. Og så skal du skyte med R2, da. Ja, for roboten er liten. Åh, klarer du det? Åh! Og drama med seg. Nei, roboten følger deg. Nei! Åja, ok. Nei, nei, åh, nei! Uh-oh. Bro. Nei, kom igjen! Aha! Hodeboksen! Hey, it's me! Å, oh, flott! Ok, jeg kan den. Skjøtt deg i ryggen, jeg mener. Så utrolig frekt. Yes! Oh, den eksploderte! Oi, nei! Er det sant? Ja, ja. Ok, så du kan, altså... Du må ikke begynne på nytt igjen, du kan faktisk bare rewind det. Det er også en ny feature, det er jo litt kult. Ja. Men det ser at det er begrenset hvor langt du kan rewind det. Det er jo litt kult. Oi. Du gjorde faktisk en move. Oi, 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 kjekk moves litt grim, ass. Dette her veier opp for... dette her veier opp for 2 deaths, ass. Det er bra. Oh my god. Gratulerer. You did it. Det her er intenst. Nå skal jeg fortelle som veteran fra dette spillet her, at de der små dudesene der, de er utrolig kjipe. Hør hva generate username gir deg gode backseating advisor, Grim. Du må rulle vekk. Duck and roll, duck and roll. Men her må jeg hoppe over. Oh my god. Ja. Og jeg tror ikke det går med et vanlig hopp engang. Jeg tror du må løpe hoppet til og med. Og så venter det en fiende på meg. Dette er unfair, ass. Kan du hoppe og skyte? Er det en greie? Nei. Nei. Altså, come on. Jeg liker Looney Tunes-effekten der da. Du sto i luften et lite øyeblikk før du fant ned. Jeg skjønner, hopp og skyt var noe vi begynte med på tidlig 2000-tallet. Ja, det er sant. Det begynte på Max Payne. Oi, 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 oi. Så bare gå vekk. Og så blir du stukket i ryggen. Oi, hva er den shiny der borte?
Shiny in the Need, den har jeg aldri sett. Det er også en... Skal du skyte den personen før du... Ok. Hva er det hvis du skyter urbefolkningen? Det er rimelig frekt. Hva var det så stor? Nå har begynt EDM-en. Så dere danser! Nice! Sweet! Oi, du er for nært den, han klarer ikke å slå deg. Klarer ikke å skyte deg. Der klarer han å skyte deg. Snu deg da! Oh my god. Nei, ikke redd. Jeg skal flytte meg sånn at det blir lettere på deg. Der har vi tre! Ja, men det rewind-systemet der likte jeg veldig, altså. Det er noe jeg kunne kost meg med i gamle dager. Altså, hvis, gjort, det, hvis det vanligvis... Hva var det som skjedde hvis du ikke gjorde det? Altså vanligvis må du lade deg tilbake for forrige checkpoint, som oftest er i begynnelsen av brettet. Og det kan være rimelig lenge siden hvis du har fått et stykke i brettet. Ja. Den musikken. Yeah! Hæ? Det er bra. Åh, oh, yeah. De kaller meg Bonn. Jens Bonn. Jens? Ja, Jens. Skal vi prøve å ta den? James Bond sin fetter. Oh, når he's du ikke. He's not the same. Tenk, jeg må vel sikkert opp igjen til denne roboten, vet du ikke? Not worth it. Nei, det er jo et risk versus reward-scenario. Vi vet ikke hva den Shinyen gjør, men vi vet hva roboten gjør. Ja. Ja. Og Grimalkin tar ingen sjanser. Jeg er det de kaller risk-free. Hva er vi nå, da? Denne roboten der. Da. Hva syns dere om grafikken så langt? Hvordan, hva vi har fått oppleve her? Jeg ser det et eller annet smoothing-filter på her, men... Åh, kom an! Altså, jeg... Jeg synes grafikken er veldig, veldig kul, men jeg synes det ser, og nå kan jo ikke jeg, det ser ut som at det er vanskelig å, altså kontroll er litt vanskelig. Ja. Men det ja. Ja, det å gjøre seg kjent med kontrollene, husker jeg var en utfordring. Det er rimelig janky, og så er det litt med vinkelene på hvordan, for det er litt sånn, litt i en 45 graders dybdevinkel dette her er tatt, sånn at liksom du står litt inne i tingene for å ta tak i det. Ja. Bare løp vekk fra alt. Det var vel den fjerde, var det ikke? Jo. Fire. Det er bra vi endelig har fått et spill der en death counter virkelig kan få kjørt seg. Fem. Ja, men er ikke det passende at det er et 90-tallsspill, hvor Death Counteren virkelig comes into play? Ja, altså det viser jo at ting ofte var litt mer nådesløse før i tiden, altså det var ikke så mange. Nå er jo den rewind-systemet ganske snilt da, men altså det viser jo at det var mer... Hvordan skal jeg formulere dette? De var nok... lavere terskel for nådeløs. Å straffe spillerne, rett og slett. Ja, nådeløst, absolutt. Ja, men det er liksom det. Og jeg kan ikke akkurat si at jeg har veldig mange 90-tallsspill under beltet. Mm-hmm. Men det jeg har sett, eller det jeg har spilt, i forhold til det jeg har spilt senere i livet, det kan ikke sammenlignes sånn vanskelighetsgradsmessig. Da må du liksom på nightmare-mode, føler jeg da. For det er samme sånn, beste sammenligningen jeg har, det er å spille Kingdom Hearts 1 og Kingdom Hearts 2. To helt vitt forskjellige opplevelser. Mm-hmm. Kingdom Hearts 1 vil jeg si er vanskeligere. Hvor tid var det Kingdom Hearts 1 kom ut? 2001 er det vel. Ja. Ja, da er det jo faktisk rimelig klassisk når det kommer til... Hvor tid det kom. Klarte Grim å drepe seg selv, er god. Ja, ja. Seks da. Vi er oppe på seks. Yes. Altså, jeg kan huske at jeg kan ikke huske at jeg i de senere årene har rage quittet. Syv. Men jeg kan huske at jeg gjorde det før. Ja. Ja, men det er det jeg mener at jeg også hadde den følelsen av at de tidligste spillene jeg spilte, da var det
Og kan det ha en sammenheng med at jeg var et barn, men likevel. Jeg føler at det ikke er like mye rage quit nå enn da. Det er jo, altså, veldig mange moderne spill har jo en mye mer tilgivende checkpoint-løsning. Sånn at hvis du dør, så må ikke du gå så langt tilbake i spillet. Med den rewind-funksjonen til dette spillet her, så har jo også det videreført den checkpoint-systemet med at du raskt kommer deg tilbake igjen. Egentlig. Så vi får jo ikke den autentiske dødsopplevelsen, men det skal vi vel egentlig takke oss selv for. Vi skal takke spillet for det, ellers hadde jo endt opp med at vi hadde... Oi! Var det 8? Ja, det var 8. Ja, det var 8. Nå får vi jo muligheten til å oppleve en lengre del av dette spillet enn det hvis vi måtte gjøre alt sammen på nytt og på nytt og på nytt igjen nå 8 ganger. Så det er jo veldig bra, egentlig, og det er jo egentlig bare en quality of life-endring, uten at det går på påvirkning av... Altså, det går ikke på bekostning av spillet. Nei. For altså, sånn som jeg også kan huske, så er det sånn, altså når du har spilt i kanskje en time, og du har kommet ganske langt på et brett, men brettene er liksom vanskelig, og så dør du, og så må du gjøre alt på nytt igjen. Altså, ja, det er så kjipt. Den følelsen er no good. Ja, for jeg vet at en del argumenterer for at du får ikke den samme gratification av å runde et spill i dag som før, fordi det var vanskeligere. Men jeg hang med uten i... Ja, men det er det. Jeg var mer sånn, ja, men jeg må begynne helt på nytt igjen. Jeg gidder ikke. Jeg tar et annet spill. Jeg er helt enig med deg, altså. Det som irriterer meg mer enn noe, er å måtte gjøre på nytt igjen noe som jeg følte at jeg klarte helt fint. Altså, det er ikke et problem med spillet, sånn som Dark Souls, der poenget liksom med spillet er at du skal få bank ofte. Da er liksom det en del av spillet. Men liksom, hvis du spiller et fortellingsfokusert spill, og så har du kanskje spilt en 10-15 minutter, det har skjedd ting i fortellingen, og så må du gjøre det på nytt igjen. Det er så kjipt. Ja. Spesielt i de spillene hvor du ikke kan hoppe over cutscenes i tillegg. Nei, så dette her er jo egentlig bare en quality of life-endring, så jeg kanskje skal klare det selv om. Altså, vi ser jo også ofte tilbake til de gamle spillopplevelsene med nostalgiske briller på, og altså, det er litt sånn som med litt kjipe skoleminner og sånt, du tenker, åh, sånn var det før i tiden, men når du var der, var det ikke så kult. Ja. Det er som ofte sånn, altså. Det er greit å tenke tilbake på, det var ikke så greit å være der. Nå skal det sies at jeg koste meg godt på skolen, så jeg skal ikke si noe der. Ok. Husker du nå hva som var til venstre her? Det var... of course. La meg liste meg inn. Ja. Da var vi på 10. Og jeg ser faktisk, det er en begrensning hvor mye du kan bruke den rewinden, for nå er du nede på 54 sekunder. Ja. Så det er en maksmengde du kan rewinde før du må begynne å benytte den antageligvis. Ok, så hvis jeg gjør sånn... Yeah! Oh yeah. Det er RS. Som jeg skulle gjort det selv. Klarer jeg dette her... Klarer jeg dette hoppet? Yeah! Jeg tror jeg bare gjør sånn, jeg. Ja. Dette virker litt mindre farlig. Ja, altså, jeg vet ikke hva du ser. Jeg ser en tung med tungt maskineri mellom jungelplattformer. Jeg vet ikke om det ser lite farlig ut. Hvorfor? Denne hoppegreiene... Hva er det som skjer? Hvorfor kan jeg ikke hoppe opp og ta tak i noe? Føler du, Grim, at spillet kommuniserer hva du skal gjøre godt nok med de visuelle tegnene her? Nei. Er det jo? Nei, for oss som så klart er overlegne mennesker som har supersyn, fordi vi spiser gulrøttene våre hver eneste dag, vi ser jo at her i andre etasjen så er det en plattform som må flyttes. Så grunnen til at du ikke får hoppet opp er jo fordi det er en plattform i veien. Den her dingsen beeper på meg. Jeg trenger ikke holde opp i den, credits. Har jeg noen andre ting? Nei. Jeg får vel prøve meg på dette å hoppe i, da. Ja.
er helt stille. Ja, nei, det er tydeligvis ikke mulig å gå lenger. Hva hvis du prøver, ja, akkurat. Nei. Det høres ut som det er en due i bakgrunnen. Ja, eller en ukel eller noe. Ja. Ikke tenk på det. Dette går bra. Sure. Ja. Ja, hva synes du om lyddesignet i dette spillet så langt, Grim? Føler du at det trekker deg inn i opplevelsen? Jeg synes det slutter liksom på brått å spille musikk. Det er vel det eneste jeg ikke liker. Ellers synes jeg at lyddesignet er ganske kult. Det er veldig meg. Ja, nå får vi dessverre ikke den fulle lydopplevelsen vi som står her som, sitter her som publikum. Det er mulig at dere som hører det direkte på livestreamen, og ikke gjennom Discord, sikkert da får en bedre lydkvalitet enn vi gjør. For her må jeg må komme med en sånn fully charged sak. Mm. I need a fully charged magnetic cartridge. Mm. Jeg har ikke prøvd å gå ned her da. Ja, jeg skulle til å si det. Jeg streker opp 11 med en gang. Nei! Jeg spurte ikke nok tilbake. 12. Og dere alle ser, dere må jo forstå at Grim også blir trukket i lønn for hver gang han dør her. Oh no. Ok. Jeg må tilbake og se om jeg må få tak i den andre skjenedingsen da. Ja, for det var jo noen skjene greier. Det er helt uintuitivt, dette hoppesystemet, altså. Oi, nei, uff! Oi, nei. Jeg kan ikke... Var det 13? Det var 13. Ok. Nice, well played. I know. Men ja, siden Delfin Interactive, Delfin Software har dessverre nedlagt, så er jo dette også en av de copyrightene, en av de franchisene, eller en av de spillseriene som ikke lenger har en eier. Så det betyr nok dessverre at vi aldri kommer til å se en oppfølger på dette spillet, og det er jo litt synd, for jeg synes jo dette er kjempekult. Når vi kommer ut av jungelen, så vil vi også så klart få flere opplevelser av hva spilluniverset har å by på. La meg rette deg der. Hvis vi kommer ut av jungelen. Altså nå sa jeg når som i Oi, du fikk et achievement. Hey. Nice. Oi. Oh yeah. Åh, den lydeffekten der henger fremdeles i hodet mitt. Fikk du en flashback? Rett og slett fikk jeg en flashback. Men ja, dette her er nok dessverre et av de spillene som fortjener en oppfølger, men aldri får det. Fordi, igjen, utvikleren, de som sitter med rettighetene, har gått runken. Ja, livets store sorger. Ja. Ja, han er nok ikke fully charged magnetic cartridge, Anna. Ja. Hvordan skal jeg charge, Anna? Ja, men there are loops you need to jump through, son. Absolutt. Husker du hvor? Hva om jeg husker? Ja. Jeg husker en ting i neste skjerm du kan gjøre. For uten å dø. Alle de boksene der borte til høyre, sånne bokser kan lade opp batteriet ditt. Batteriet ditt er hvor mye du tåler når du blir angrepet. Hvis du går inn i inventoryet ditt, Åja, skjoldet? Yes, du har null skjold for øyeblikk, så det betyr at neste gang du blir truffet, dør du. Det går an å lade opp så lenge du hadde equipet der oppe på denne maskinen. Sick. Og da skal vi nok få en amazing cutscene, tror jeg. Jeg trykker på rett knapp. Jeg vet ikke hva det er rett og knapet der, jeg bare sitter her og... Oi. Bzzjoo! Oh man, you did something! Oh yeah! Så nå i teorien skal du ha 4 charges på skjoldet, yes! What? Nice! Sick! Kan,
du kan jo prøve å charge cartridge nå, da, se om det går her. Ja. Hæ? Oh, yeah. Da kan det hende at den funker på boen, eller på den andre maskinen. Så klart dette spillet her, å finne ut av disse tingene, som jeg kanskje nevnte tidligere, så er jo tidlige spill dårligere til å kommunisere hva du egentlig skal gjøre. Jeg spurte jo Grim om han hadde følt at de kommuniserte det godt, og Grim sin reaksjon var jo nei. Og det er jo et gjengående tema i denne generasjonen med spill. Men et hvert fremskritt føles jo ekstra godt da. Absolutt. Skyt han. Kulut. Ja, ja. Jeg bare slendrer over like. Akkurat nå følte jeg at du burde moonwalket over der, for det da. Okay. Altså, hvis vi først skal liksom gå fullt ut, så må vi gå fullt ut. Det virker som om du begynner å få kontroll på kontrollen og greien. Ja, jeg forstår hvordan man små hopper. Du kan bevege deg. Doing things. Som å styre din egen kropp. Dette er intuitivt og naturlig. Ok. Jeg liker at det er mulig at du bare står uten å bli se deg selv på skjermen og gjør ting. Ja. What? En drastisk framgang. Drastisk framgang, ja. Får du bare gå til venstre her, da? Drop an item. Some items can be dropped in the second, in the scenery. Okay. Mm-hmm. Dette ser jo enkelt ut. Ah. Hva skjedde der? Det var noe som knustes. Men ja, oi, vent litt. Kan jeg bare gå her? Nei. Kjekt da. Har jeg forstått at det her er systemet? Ja, nå systemet. Vi er alle spent på det. Yes! Ah, du lå fra deg en stein der. Mm. Oh my god. Oh, you're doing wow. it! Oi, en teleporter. Du så det først her, kids. Stein på triggeraktivasjonsgimmicken kom hit først. Hørte jeg noe som knuste deg? Ja. Det skjer hver gang den går opp til. Huh. Kur. Oi, er det der til venstre et save point, kanskje? Hvem vet? Spennende. Kanskje du får den der rewind-greien? Oh, jeg trodde du skulle bli skvist under... Kanskje du får denne rewind-greien din recharget på? Operate the device. Hey, save! Hey. Oh my god. Men, ja, vi kan jo teste oss og se om rewind-greien er fikset. Nei, det kunne gå denne der uten problemer. Når du ville dø, så... Sorry, Mac. Du begynner å bli flink på de ledge-greiene, ser jeg. Ja, nå må det passe seg. Mm, det er som du hadde spilt et spill her hele livet, siden 1992, kanskje. Nå har Grim begynt å få teken på kontrollene, så nå er det bare å passe seg. I hvert fall sånn 2 minutter siden jeg døde siste gang. Men hvis noen av dere som ser på dette synes dette ser litt voldsomt ut, så forstår jeg jo hvorfor dette her spillet har en PG-rating på 12 år.
Så det betyr at du bør sjekke med foreldrene dine om det går greit om du spiller dette. Jeg kan ikke bruke den. Jeg ble litt kjære på hvorfor det tåler. Hva sa du der? Jeg kan ikke bruke den teleporteren. Så bare snur han seg. Nei, den 12-år kan jo ha noe med vanskelighetsgraden, det kan nei, ha med skjøping. Peggy vanskelighetsgraden, nei, Peggy ratings har ingenting med vanskelighetsgrad å gjøre, da kun med hvilken type innhold det er. Og her står det fordi det er this game has been rated PEGI 12 for descriptions of arcade-styled violence against human-like characters. Så vi er voldelig mot menneskeaktige figurer, det er det som jo, er problemet. Jo, men det har Lego-spillene også. Det er helt sant. Nei, for Lego-figurer, de er rimelig ikke menneskelige. Jeg tror det er det som er logikken her. For Lego er vel 3 eller 7? Ja, men de har det vold-symbolet, og det vold-symbolet betyr at det er vold mot menneskelignende skapninger. Jeg skal ta og søke på hva som står på Lego, Lego Batman, nei, skal vi se. Nå er jeg inne på PG sine sider og ser hva de forteller oss. Lego Batman 3 Beyond Gotham, der sier de... De vil ikke gi meg mer inn. Mm-hmm. 14, det er ikke over det. Åja, døde Grimm igjen? Ja, ja, ja. Ja, ja. Snur i ryggen til å ta Grimm og kaste vekk alle lovprisningene mine. Jumps up and gets down. Mm. Ja, nå ser jeg at jeg får ikke sjekket det der, fordi Peggy sin side tuller seg på meg. Men det står jo her hvordan... Drop. Climb down from ledge. Mm-hmm. Jeg må X pluss ned, hold X for to hang down, release X to move down. Ok, dette er ledgen. X pluss ned, mm-hmm. Release X. Oh my god. Så dere det? Som vi skulle gjort det selv. Ok. To på en gang klarer du det? Mm. Det spørs. Ingen smal sak for Jens Bond. Skutt i ryggen. Kom an. Yes! Null problem for Jens Bond. Han er ikke en 80s action hero for nothing. Det er jo sånn skriking i bakgrunnen. Jeg føler at den skrikingen høres ekstremt like ut som lyden i Don't Starve. Som disse her kaninene, når du nærmer deg ned og de er oppe i hullet, så skriker de på nøyaktig samme måte. Ja, når du nærmer deg. Du friker meg litt ut. Så dette betyr jo så klart at Don't Starve da er etterfølgeren til Flashback. Det er jo det som er det logiske her. Det er faktisk det som må være konklusjonen. Du er først. Start conspiracy theories. Her kommer vi med de viktige informasjonene her på Bergen Bibliotek sin, spillstream, sin live spillstream. Så dere vet at det er her dere får nyhetene først. Hva skjedde der? Føler du at spillet blir bedre til å kommunisere visuelt hva du skal gjøre? Nei, men jeg føler at den tingen som står rett foran meg på bakken der, det er en sånn trykkswitch. Det kan være. Easiest. Nei! Hva syns dere de her små robotene ser ut som? Exterminate! Yeah. Det er veldig fascinerende at du har liksom roboter, så er du liksom hudemann-aktige skikkelser. Som også forvirrer meg litt. Ja. Det virker sånn som... Ja. Litt sånn Horizon Zero Dawn-aktig, med litt sånn steinalder blandet med teknologi.
Ja, det virker som de forsøker, altså kanskje det er en statement liksom, altså du har det gamle, the primal urforsen, liksom jungelen, som da blir representert med huleboerne, så møter du den nye med alle de her ledningene og alle disse her kraftstasjonene og de små robotene. Mm-hmm. Spørsmålet til deg, Lasse, du som spilte originalen. Ja. Er det sånn at... Perfekt, knapp. Når du hadde drept en fiende, og så skiftet du skjerm, dukket fienden opp igjen da? Nei, de respawner ikke med mindre det er et spesielt sted der de skal respawne. Ok. Ok, jeg er klar, jeg er klar. Hør musikken. Yeah, action hero. Som om du ikke har gjort noen ting annet, ass. Credits. Et kreditkort. Et jungelkreditkort. Hva kan disse her? Er dette sånne turrets? Crouching. Det har vi snakket om før, er veldig viktig spill. Det er en gjennomgående feature, spesielt hvis det er simulator også, er det viktig å kunne crouche. Oi, en nøkkel. Det er noe av det viktigste du kan gjøre. Det er jo ingen farlige ting her. Nei, jeg tror det spiller som buffer med oss. Hæ? Ja, hopp! Oi, enda et kreditkort. Jeg elsker disse små, små animasjonene. Ja, de cutscene er kjempekule. Det er virkelig cutting edge technology. Oh, yeah, det var det. Det ser ut som om jeg har sånn invincibility frames på den røde ulmen. No. Og det gøye er at jeg faktisk husker alle de tingene her. Det er virkelig 25 år siden jeg har spilt dette spillet, men jeg... Det er fremdeles godt i minnet dette, for akkurat de første stagene har jeg spilt veldig mange ganger. Det var jo så klart heller ikke en save-funksjon som husket mellom hver gang du spilte spillet på Amiga. Hver gang du startet opp spillet måtte du enten begynne på nytt, eller skrive inn et passord. Og jeg skrev aldri ned passordene mine, så de første stagene... Oi, ja, de er street art points, de der shinyene, altså. Street art, ja. Ja, det er noen sånne unlockables du kan få, gud vet hva det er for noe. Men ja, som jeg drev på å si, hver gang du startet opp spillet, så måtte du da begynne på nytt igjen. Så da ble det til at jeg spilte de første banene veldig mye. Enkelt. Nå er spørsmålet, hvorfor skjøter ikke de turretene seg i hverandre? De friendly fire er alt. Yes. Rett og slett. De har ikke stått på PvP. That would be a very different game. Hva skal jeg med disse kreditene? Har jeg problemer med noen kreditorer? Ja, det er det egentlig handler om. Det er derfor du gjemmer deg ut i jungelen. Too real, man. Too real. Det er derfor det er alle skal se tonner. Ja, da. Kanskje jeg kjøper meg jo inn her? Nei. Du kan ikke kjøpe alt for penger, Game. Dette har vi snakket om før. Ja, det er derfor du har problemer med kreditorene. Altså, nei! Oh! 15. Jeg har begynt å tenke på kreditoren tenkte jeg at dette her, det er for mye. Det er bare å gå i strømfell med en gang. Åh. Oh. Oh. Det er sånn at du må holde inne X, og så teppe opp for å så, hoppe. Eller, ja, ok. For å hoppe fremover. Long jump. Nei, long jump må du gjøre. Må du holde X, trykke fremover, og så på riktig tidspunkt trykke opp mens du løper. Gjør det da. Sure. I dare you, do it now. Så nå holder jeg X, så nå trykker jeg til høyre, og så må jeg trykke opp nå.
Oh, så det funker jo. Men, det er også en running grab jump. Det er også en hoppe i veggen, åpenbart. Just bumping the wall. I just want to fist bump the wall with my body. And my body is the fist. Hva er planen din nå, Grim? Jeg ser at du... Nei, nå backtracker jeg bare. Ja, av og til så må du gå tilbake et skritt for å gå fram to skritt. Åh, det var dyp. Følg med deg på Bergen Bibliotek sin spillstream for de dype filosofiske sannhetene. Men er det noe? Ja. Åh, nei, en robot. Spurte du om det er kvart? Hva er så tydelig når du... Ja, når du bare... I don't know. Jeg mener, jeg vet jeg er stor for langen, ja. Where is the minimap? Uh-oh. Nice. Look at you. Ja, dette her er jo for den generasjonen med spill. Der ønsker du et kart, så håper jeg du har en tegneblokk. Oi. Ja. Så det, for å så hoppe opp, så må du bare holde opp. Og opp, ikke X. Ikke hoppe knappen X. Oi, nei! Ja. Shit. Yeah. Ah, nydelig. Get owned. Get owned, robot. Kanskje, er det ingen opp her? Eller må jeg bort på denne akkurat? Der, nå. No. Ja. Okay. Yes. Mm-hmm. Nice. Ja, for der oppe er det også en shiny. Ja. Jeg ser jo nesten for meg at de egentlig bare er sånn street art points, så. Ja, det er det nok. Hvis vi skal bedømme fra den tidligere erfaringen vår. Er det en run-grab-sak? Ja. Hvis du bare begynner å løpe, og ikke trykker på noe mens han løper. What? Uh-huh. Oh my god. Dette har du holdt hemmelig så lenge, Lasse. Ja, jeg vet. Dette her er virkelig den arvekunnskapen jeg skal sette videre til neste generasjon. Mm. Hva mer kan man be om? Vent. Det er vel ingenting annet som er nødvendig. Det var en stein her. Jeg kan plukke opp enda en stein. Oi, oi. Det er ikke noe fancy animasjon på å plukke opp steiner. Det er litt kjærlig. Det er litt skuffende. Oi! 10 credits. Noen har snakket fra seg en tiere i ungen. Det er jo bra du går rundt og plukker opp all den plasten, da. Ja. Kanskje det er det som er den virkelige historien. Kanskje du prøver å rømme fra kreditorene dine, og derfor plukker du opp plast i mellomtiden. Du vil at jeg skal opp til den roboten, du skjønner etter det du sier. jeg vil at den death counten skal gå opp i 20. Det er mitt mål for denne streamen. Ja, hva er vi på nå? Men nå er vi på 15. Mm. Oi, oi, oi. Det... Skal bare komme igjen. Vi har et kvarter igjen, så... Ja, altså, hvis vi skal bedømme det ut fra tidsbruk, så klarer vi tyve. Eller klarer Grim tyve. Dette her er en solo effort. Jeg skal ikke ta noe credit for dette. Helst ikke. It's all Grim. Hmm. Nice. Vi tar bakken her, ja. Kan du long jump bort til denne? Nei, det går ikke. Bare se, Jeanette. Ok. Ja, jeg ser. Nå er vi på 16. Oi. Ok, det går ikke, men da vet vi det da. Jeg prøvde to ganger, vi kan stryke det av litt. Ja. For science. Nice, nice. Nice and easy, nice and easy. Ok. Føler du, Grim, at du har fått en god forståelse for karakteren til Konrad? Til personligheten hans? Konrad er en badass. Ja vel. Det er det eneste jeg vet. Det er vel det viktigste å vite.
Ja, det er alt som betyr noe. Hvis du hadde befunnet deg i en sånn situasjon, at du var i en futuristisk slash gammeldags jungel, med roboter og nendetalere, og du hadde en pistol, og ingen hukommelse, ville du gjort det samme som Konrad, eller ville du gjort noe annet? Og skyte de første urbeboere jeg finner. Ja, og slå salt mot tale fremover, og hoppe ned kanter og sånne ting. Og hoppe i veggen. Føler du at dette er en god fremstilling på hvordan du også ville handlet til en sånn situasjon? Nei. Der er jeg helt uenig i dette. Der er 100% realistisk hvordan jeg ville oppført meg i den situasjonen. På ingen måte ville jeg ha det. Skjøt spørsmål senere. Hva sa du da? Skjøt først, spør spørsmål senere. Ja, absolutt. Oi, oi, oi. Men dette her er jo som sagt veldig altså, mekanisk som Prince of Persia. Har noen av dere spilt noen av de klassiske Prince of Persia-ene? Nei, ikke jeg i alle fall. Nei, jeg har prøvd, eller spilt ett, men det var vel om det var en remake, eller om det var hva, det vet jeg ikke. Ja, for du har jo de nye, jeg sier nye i gåsøgner, for det er jo en stund siden, men Sense of Time og Worry Within og alle de der. Mm-hmm. Det er noe dere har borte kanskje, de som er da 3D? Ja, det er 3D jeg har vært borte i hvert fall. Så det Ja, de i Sense of Time og den andre Warrior Within, begge de har spilt sikkert sånn 100 timer pluss begge to. Ja, for de er jo veldig kule. Jeg tror det var PlayStation 2 at Warrior Within kom på. Jeg hadde det på Xbox da, men det var i den generasjonen, tror jeg. Ok, men Lasse, så du det jeg gjorde i sted? Jeg vet ikke hva du gjorde i sted. Jeg puttet en stein ned på en ting. Ja. På en sånn som du ser her til høyre. Mm-hmm. Var det riktig? Nei, for det, og i begynnelsen av spillet så var den sensoren var 18. Den sensoren var blokket av den der boksen din som forteller deg at du heter Konrad. Wow, så det du gjorde helt i begynnelsen var å fjerne den for å åpne en dør. Nice. Men det virker som den døren selv når boksen ikke er der, holder seg åpen. Forhåpentligvis. Ellers har du nettopp bare blokket deg selv. Vi får se hva som skjer. Se hva som skjer. Jeg ser at Andreas også digger Sense of Time. Og det er bra at... det er bra å høre at det er gode... at de har øynene åpne for kvalitet. Og de andre her ute i verden. Men det er ikke Sense of Time. Remaket, kanskje bare remasteret. Det er jeg ikke sikker på. Sense of Time... A remake of the game was announced at Ubisoft Forward 2020. It's scheduled to release for Windows. Så de skal lage en remake, ikke bare en remaster. Det ble jo litt spennende. Og som sagt, jeg har ikke spilt Sense of Time, men jeg spilte jo Worry Within og likte det godt, selv om det var rimelig emo. Men gameplay var jo... ingen, det var ikke ment som fornærmelse til emo, at dere er veldig søte. men det var jo så klart gameplayet jeg likte best. Ok, la oss se. I need a hint. Ja. Hva trenger jeg gjøre? Du må løpe tilbake til der med de to dørene du drev på fra forut. Nei, til venstre. I dag i Bergen Biblioteks backseating segment. Du skal videre til venstre her, ja. Nei! 19! Oh, we're so close. Er remake blitt avlyst? Ah. Det er jo litt skuffende. Avlyst og utsatt. How? Er litt sånn som med Bloodlines 2 med at nei, vi har utsatt det. Det kommer ikke ut i 2021, og forresten vi har sparket utviklerne. For der nede er det en lås, og du har en nøkkel i inventoryet ditt. Hmm. Har jeg en nøkkel i inventoryet ditt? Ok. Det ser ikke ut som en nøkkel, men det er det det er. Viser du frem litt funker dansk moves der, eller? Ja. Yeah. Nei. Make a little love. Funker det ikke å trykke på kryss når du snur deg mot den her? Nei, ingen av de funker. Kanskje du må lade den opp eller noe, Gud vet. Det er sant. Du må sikkert lade den opp. Lade nøkkel. Ja.
Fremtiden. I den kanten på toppen til venstre. Nei, det er jo bare å si. Må ikke du lade nøklene dine, skjønner du? Altså, jeg har tydeligvis gjort feil hele livet, for... Yes! Har jeg klaget fansen på at det skulle være en remake? Hva er dette for noen folk? Nei, oh my god. Joanne! Altså, vi har hatt gode remakes nå de siste årene. Vi har jo hatt det det siste året. Vi har Final Fantasy 7 Remake, som jeg synes er veldig kul. Vi har Resident Evil 2, 3 og 1 Remake, som er veldig sant til originalen, uten å gjøre så mye nytt. Er det noen andre remakes vi har hatt som er dårlige? Altså, det er jo en haug med remasters og re-releases som er uinteressante fordi de ikke gjør noe nytt. Men som sagt, de som jeg snakker nå er jo bygget opp igjen helt fra begynnelsen av, de er jo kule. Og Flashback-remaken, som er... det spilles på samme måte, forhåpentligvis kontrollen er litt bedre. Men det spilles på samme måte, og, men de har addet en del nye puzzle-segmenter. Mm. Altså, folk blir jo litt sånn uansett... selv om folk har klart det på andre steder, så blir jo folk litt sånn... Now you can't ruin my childhood. Ja, de klager på kvaliteten, så de valgte å utsette for å lage noe mer verdig til det originale, ok. Altså, hvis vi snakker om remake, så har vi jo så klart Warcraft 3 Reforged som... Ja, nei, det nådde ikke helt opp til noen forventninger i det hele tatt. Ja. Så der har du en remake som virkelig har gått ad undas. Ja, men det kan hende at de tenker litt at de bør... For det var jo litt som... Final Fantasy 7, så var jo han veldig på at den skulle ikke komme på nytt, fordi at de ville gjøre en remake i stedet for en remastering, så han var veldig på at nei, det kommer ikke noe før jeg får gjort det sånn jeg ønsker å gjøre det. Mm-hmm. Så, og det fra det jeg har hørt, så er jo det akkurat det de har fått til, så det var verdt å vente på at det ble det. Ja. Bra. Det er jo så klart også mange som er irritert over at Final Fantasy 7 er ikke 100% som originalhistorien, for det var det de hadde forventet. Ja. For min egen del, altså, jeg har jo spilt originalspill, jeg synes det er greit at de gjør noen endringer som, ja. Så lenge de ikke liksom spytter helt på originalen heller. Så lenge det er tro til originalen, tenker jeg også, men det er jo selvfølgelig, folk får jo ikke med seg, for det heter jo Final Fantasy 7, ja men... Åja, du gikk ikke opp hit, du gikk ikke hit forrige gang, nei. Help, help! Ok, jeg... Stoler du på han? Skal du skytte han? Wounded man. Sjekk den interaction-knappen. Den ser bra ut. Du er klar. Fram med leppene. I will give you mouth to mouth. Help me, young man. I've been attacked by mutants. Og de mutanter, de der neandertalerne. And I can't walk. Er de aggressive mutanter som stenger ned sentrum, kanskje? Dette er Avengers vs. X-Men. Hva var det han ville ha, deg? Talentator. Så snill du er. Endelig. You saved my life. Og så stenger han av. Jeg eksploderte han. Og så glemte han passet sitt. Det er pinlig. Nå kommer han ikke langt. Nå blir han stoppet i tall og alt mulig. Ja da. Når han teleporterer til den flyplassen han skal til, så blir han stående der en stund. Ja. Men kanskje det var ID-kortet du manglet i sted da? Det ikke var nøkkel. Ja. Ja, du må jo ha lov til å komme inn. Mhm. Åh, riktig. Kanskje, jeg kan ikke gå ned der. Nei. Et annet fancy move som kan gjøre dette spillet er at når du løper, så kan du ta og gå ned i hva heter det, og slå salto mot hale. Ja, det har jeg sett, faktisk. Hvis du bare tar ned det mens du løper. Kurr. Choose your moments. Jeg ser at seerne våre føler at du brukte en del tid på å finne den. Er det en katt vi gjør i bakgrunnen? Eller er det denne kaninen igjen?
Den der Don't Starve-kaninen. Nå får vi se. Check it out! Oh yeah! Put some emotes in the chat. Oi, musikken. Nå skutt i ryggen. Du er for treig. Er dette her en sånn plattform? Nei. Jeg håper, altså han Konrad har et rimelig hardt hode, det skal han ha. Trine, når du får så bruke sånne plattformer, så må du holde X og så trykke ned. Og, eller opp, du kan gjøre begge deler. Men hvis du holder X og trykker opp, så får du også hopp. Hva er dette for en puzzle? Ikke tenk på det. Just don't worry. De ser ut som de holder på med en sånn der, dere vet sånn, sånn lek der man... What? Tørret å trykke ned. Friendly fire. Ja, nå begynner du å nærme seg hele, men klarer du å komme deg til slutten av brettet før vi gir oss? Vi gjør et nytt mål. Do a little dance. Hei! Oi! Å, jeg skal drive oss og kline med den gamle mannen, jeg. Ja, altså, Konrad må jo ha sine preferanser, herregud. Vi trenger ikke å være... Han er sin egen person. You have to jump into this hole. But I would use an anti-G belt. Where can I find one? I can sell you one. 500 credits. Har vi råd til det? Ja, jeg har plante. Jeg må bruke kreditkortet. Jeg liker at det bare sitter en fyr ute i jungelen og selger antigravbeltet. Så skal du gi han penger. Jeg skjønner nå hvorfor du har problemer med kreditorene. Det ser ut som en Gameboy. Bon voyage. Bon voyage, young man. Må jeg putte det på? Oh my god, please. Jeg er ikke sikker. What? Oi! Oi, oi, oi! Yes! Oh, yeah! Sjekk cutscene. Dette føles som et perfekte punkt å avslutte skrevet på. Ja, da har du kommet til second stage, og at vi klarte oss gjennom en sjettedel av spillet. På i første timen av, det viser jo kvaliteten til spilleren her i dag. La oss ignorere de 21 dødsene, det er en del av opplevelsen. Hadde du spilt selv, så hadde du nok dødd flere ganger enn 21. Men, kjære gutter og piker, hvis du har lyst til å spille deg selv og vise at du er tøffere, så kan du gå ned på biblioteket og låne dette her. For dette her har vi jo til PlayStation 4 i alle fall. Det er mulig vi også har det på Switch. Yep. Så da er det bare å gå inn på bergenbibliotek.no og søke på Another World and Flashback, eller bare en av de titlene. Så skal det nok dukke opp med en gang. Og for øyeblikket, jeg har ikke oversikt i hodet om vi har det inne eller ikke, men hvis det ikke er inne, så er det jo bare å sette seg i venteliste, og når det er klart, så får du beskjed. Det er inne på biblioteket Åsane. Biblioteket er så greit. Hva sa du der? Det er inne, det er Åsane. Inne på Åsane, bare bestill. Ja. Så lenge du holder sosial distanse, så går det an å gå og hente det på Åsane. Og da har du også mulighet til å se det fine nye biblioteket i Åsane. Det har ikke jeg fått besøkt enda. Dere var stengt når jeg var der i sommer. Skjerp dere. Hvordan våger dere å flytte når jeg er fri? Vi måtte putte bøker og sånt inn i hyllene. Men da har du en ekstra unnskyldning til å besøke det fine nye biblioteket i Åsane, og det er jo så klart at du kan låne Another World of Flashback der ute. Yes, men da er vi egentlig med veis enda. Vi får ta den klassiske avslutningen om yay og nay. Nå glemte vi jo å ta noen forventninger før, fordi vi var rett og slett for spente. Vi klarte ikke å holde oss tilbake, i alle fall jeg. Så hva tenker du, Graham? Yay og nay? Skal du spille dette videre? Når jeg trykket på start her, og så trykket jeg på quit game, så står det all unsaved progress will be lost. Are you sure you want to quit? Så jeg tror det er et resounding nay. Det... Hvis jeg er nødt til å spille det igjen en gang, så er det litt sånn... Ja, det er jo rimelig autentisk da, men jeg ser det også en levels tag der nede, så det går sikkert an å ja. Slekte levels opp her.
Ok. Oh, nice. Ok, ok. Nei, i så fall, ja, men da, jo, kanskje, kanskje. Ja. Men hva med deg da, Helene? Tenker du dette er en ja eller nei? Altså, for meg er det nok et nei. Jeg ser ikke for meg at jeg kommer til å plukke opp deg. Kult, men... Ja, jeg kommer nok ikke til å plukke deg opp og spille. Oi, er det faktisk folk som har laget Flashback Street Art i diverse steder i verden? Så kult! Sinnssykt kult. Mm. Hva tenker du, Jeanette? Dette er en ja eller nei for deg? Jeg har så godt lyst til å si yay, men fordi at jeg bare kjenner meg selv så alt for godt at jeg hadde blitt super frustrert hver gang jeg døde. Og det hadde sikkert skjedd hele frikken tiden. Men jeg hadde lett sett på, gjerne må si sånn som jeg sa forrige gang, jeg hadde lett sett Grimm streame det. Da burde du kanskje sagt yay i stedet for da, Grimm. Her har du i hvert fall en garantert publikummer. Yes. Og altså, veldig kult også at du kan faktisk åpne. Jeg elsker jo street art, og det var helt amazing. Mm, det er superkult. Yes. Digget det. Ja, men det er ikke men, del... Jeg beklager, fortsatt. Du var nei, men for å spille for min egen del, så tenker jeg at jeg hadde lost my mind, dessverre. Ja, nei, for min egen del, jeg har jo spilt dette spillet før. Jeg har spilt det mye. Og selv om det hadde vært morsomt med en walk through memory lane, så har jeg som sagt spilt dette mye. Så jeg må nok dessverre si nei. Ikke fordi spillet er kjipt eller dårlig, men fordi jeg har spilt det kjempe mye allerede. Hvis du ikke har spilt det, så synes jeg derimot du bør si yay og bestille det, eventuelt hente det på åsene med én gang. Men med det, så må vi nok dessverre gi oss for dagen. Det er hyggelig for at dere var med oss og fikk med dere da, denne her lille smakebiten av retroopplevelsen Flashback. Spillet Another World er jo også en del av denne pakken som er blitt gitt ut, og det er jo den spirituelle forgjengeren laget da av Delphine Software. Der det jo, altså, du vil kjenne igjen mye av det visuelle og mye av problem-solvingen, for det er også et sånn Prince of Persia-aktig spillopplevelse i en futuristisk setup-opplevelse. Men det er bare å låne spillet og prøve, så får du se selv hva greiene. For nå så får vi si farvel til neste gang. Vi er garantert... Ingenting garantert. Vi er forhåpentligvis tilbake siste torsdag neste måned. Så vi får ta og snakkes da. Da ser vi at vi har nei i chatten. Sånn er det av og til. Men av og til er det også de gode opplevelsene er de du har logget fra deg. Eller du har støtt fra deg. Men med det som sagt, det er alt her fra Bergen offentlig bibliotek her i dag. Jeg har vært Lasse, og jeg kommer forhåpentligvis fremdeles til å være det. Jeg hadde med meg Helene, Jeanette og Grimm på kontrollen. Ha det bra. Ha det bra, folkens. Ha det bra.